Jeg vet ikke med deg, Jonas. Nei. Men når jeg blir betatt, ja, så er alt jeg vil å bare... med den heldige utvalgte. Altså... ja, ja, deg men... om det, det... Nei, deg om det. Nei, det... Nei, jeg tolker ting fritt her. Ja. Hadde du vært inne på farmen og blitt betatt av en fyr du bare vil åe med, så skulle du i hvert fall få slitt litt grann med x antall kameraer og filmcrew og andre deltakere rundt deg. Ja. Det fikk i hvert fall Andrea og Lasse kjenne på. Dagens energiklipp presenteres av Battery. Andrea er nok ganske selvsikker og kul dame. Intelligent, det hjelper på. Jeg synes det var skikkelig kult at han var så trygg i seg selv. Han fløy rundt allerede uke 1 i bokseren og perlet han, så da tenkte jeg, herregud, han er frimodig fyr. Men var det, altså, var det litt ekstra nærkontakt da, når du kan det ikke var det? Av og til så var det lett å bli kvitt kameraene med bare å holde kjeft. Så hvis du bare lå der og sa godnatt og bare holdt kjeft, så gikk jo kameraene etter hvert. Så det var litt praktisk, men du glemte lett at kameraen var der. Jeg går jo rundt i bokseren, og vi deler jo en 20-seng, så jeg tror det er ganske mye nærkontakt når kameraen er der også. Blir det noe sex på veien da? Absolutt ikke. Absolutt ikke. Det hadde jeg aldri orket. Altså, man er jo på sitt absolutt ekleste der inne. Og nei, det var ikke aktuelt noen gang. Nei, det var ikke det. Og det synes jeg er jækla kult.